Love Island Norge er tilbake, og jeg har aldri sett på det. Så det skal vi gjøre i dag. Ikke helt. Nei, jeg rakk jo å bli forelsket. Nei! Åh, fuck dette her! Herregud, du er så jævla simp! Par for køkk. Åh, kommer det ut episode hver dag? Nei, nei, nei. Dette her orker jeg faen ikke. Jeg reagerer på noen episoder, så ser vi hvor langt jeg kommer. Men først må jeg betale. Herregud. Jeg har hørt bare smårykt at det gjelder cringe. Og du vet, jeg lever jo på cringe. Love Island Norge. Fuck it. Let's fucking do the shit. I en idyllisk villa på Gran Canaria leter unge, single mennesker etter kjærligheten. Å, Gud. I 7 uker skal deltakerne bo og leve tett sammen, gå på romantiske dater og delta i konkurranse for å lære hverandre å kjenne. Det målet er å finne den store kjærligheten. Åh, my fucking god. Folkens, vi er bunkeren meg tilbake. Folkens, vi er bunkeren. Nå har Siri Sønken sett på et seg playboy bag. Hva som skjer? Er det Helle? Nei. Oh my god. Hvor gammel er de her? Sånn 40 år? Hva faen? Hva alder må de folk her? Meg? Hæ? Er han der? Woo! Han er faen legend. Nei, jeg Hæ? Tror kanskje ikke deg. Dere tok faen ikke med Egil? Faen, det er scam. Nei, nå er vi i gang. Jeg vet ikke hva jeg forventer. Jeg har sett ingenting. Alle skal stå i en jævla bil. Ja, ja. Oh my fucking god. Satan for en gjatt. Helvete. Herregud, for er dette sånn at jeg må sensurere, eller sånn at jeg kan bare ha det i videoen? Bør jeg genuin, for jeg gidder ikke å bli demonetiser. Jeg tar opp fag nå, i håp om å komme inn på psykologi. Jeg trenger psykolog etter dette her. Åh, det kommer jeg til den jævla bilen. Hvorfor må alle shots være at de... Kanskje det er noe kule, kanskje hoppe ut av fly, eller komme inn i helikopter. Noe helt annet. Vi har forstått det, og jeg har sett det 100 ganger nå. Kanskje det er litt kulere. Dere må skille dere ut. Stine, Sabrina, hyggelig. Herregud, det blir for mye for meg. Definitivt en bossass-bitch. Åh, jeg hater det. Åh, hold kjeft. Det er bare en sånn automatisk avskrivning. Nei! Min drømmefysikk er en som drar på trening, men spiser taco. Hva faen skal det bety? Er det sånn at taco automatisk tilsvarer at det er en som blir jævlig usynt? Taco, det er jo så mangt. Det var, ok. Det er ikke meg, fuckboys. Men det jeg trenger er en gentleman. Det er fordi du er boss-ass-bitch. Ingen gentleman orker å deale med boss-ass-bitchen. Så du burde kanskje legge fra deg den attituden her. Chivalry is dead. Nå får jeg... Nei, det er chivalry er ikke dead. Og casen er, vi orker bare ikke å være gentlemans for boss-ass-bitches. Det er jævlig enkelt. Hvis vi åpner opp døren og det første sier, jeg kan gjøre det selv. I'm out, fuck det. Jeg er veldig glad at Paradise Hotel kan lære noe herfra. Her har du baddies every fucking where. Så fin du er. Herregud. Hvorfor er jeg her? Det er litt eldre baddies her. Jeg klager ikke. Jeg er veldig nysgjerrig. Det kan være litt sånn. Åh, de er klar for settle down. Så kommer det menn, så er jeg sånn. I'm not settling down. Dette kan bli fucka. Jeg håper jo at på Love Island så vil jeg treffe en mann. Pleier man å faktisk klare å lande landsiktig forhold utenfor Love Island? Nå er jeg nysgjerrig. Kan noen som ser videoen her kommentere om det har skjedd før? Fordi jeg orker ikke gå og Wikipedia og google tidligere par. I'm not doing that. De eldre eller yngre gutter da? Eldre. God... Nei, nå lyker de. De lyker hele gjengen. Har du en sånn spesiell type? Det er nysgjerrig på. Altså, personlighet er egentlig alt for meg. Ja. Personlighet er alt. My ass. Jeg heter Kristina. Jeg jobber som markedsansvarlig, så jeg jobber en del med sosiale medier. Oh, nei. She ain't doing a real job. Jeg kommer fra Lofoten, og ironisk nok et fiskevær som heter Napp. Og jeg håper jo det er akkurat det jeg får her. Åh, det er så mye Cobra-sanger. Jeg må faen sensurere halvparten. Oh my god. Jeg bare, nei, oh my god. Vent. Hun gikk legit 2 meter, og de fikk det til å virke sånn faen varende halvtime. Jeg må se det igjen med litt. Se da. Åh, og så venter de. Du, i 2 meter, for faen! Åh, så jævla dumt. Altså, guttene kommer jo snart. Gleder dere dere. Buffeten! Koldtbordet! Hva går dere etter nå? Går det liksom magefølelse når dere skal se guttene for første gang? Utstråling? Ja. Utstråling! Åh, hva faen betyr utstråling? Og Sabrina? Ja.
du vil jo ha en baby daddy. Det er faen med red flag. Løp hvis jeg sier hun vil ha baby daddy. Å, nei, herregud. Her ser dere fem tomme hjerter som skal fylles med fem kjekke gutter. Her kommer Henrik. Ok, nå er vi i gang. Oh my fucking god. Jeg er utdannet barnehagelærer, men nå er jeg tilbake på studiebenken. For utdannet barnehagelærer? Sånn, hva utdanning er det? Du skal passe kids. Det er charmen min. Nei, han gjorde den dansen der. Boomer! Så ser jeg henne dypt inn i øynene, så sier jeg B4. Åja, sorry, jeg trodde det var en snacksmaskin. Ikke enda, ikke enda. Da kan dere trå inn i hjertet. Ingen velkant. Å, helvete! Oh my god! Hva faen, boy? Hvordan føler jeg? Det kan jeg dette her for noe! Å, min Gud! Det er så jævla dumt. Vent litt. Nei! Hvordan skal man få plass til alle inn i det hjertet der? Og i tillegg hun der med Madeleine, med den jævla svære røva. Hun kommer faen til å pushe folk. Jeg lener 21 år gammel. 21? Nei, å, blikket. Oh my god. Please, la meg være. End it now, end it now. Grunnen jeg er glad i gutt, det er fordi at jeg slipper å oppleve å bli kjekket på sånne fyrer. Fordi jeg bare ser på hvordan det er fra jentens perspektiv. De må være så jævla kleid. Jeg forstår hvorfor de avslår sånn 90% av folk som prøver å si på dem. Hvor mange går vekk fra da? Det er jo jævla gøy. Hvor mange går du gå? Madeleine! Nei! Ah! Lenny? Ein gikk! Alle faen snakker dere av å si. Det liker faen ikke yngre gutter, ok? Jeg synes han hadde veldig fint smil. Og så heter Henrik det samme som bror. Nei! Incest! Stopp! Ja! Stopp! Ja, stopp, stopp, stopp. Oh my fucking god! Der, Madeleine, smil noe jævlig her! Han kommer til å slå på det rumpa så hardt at det kommer bare til å punktere. Åh! Eller, det kan være rumpa ekte. I don't know. Jeg er ikke god på å se på dette. Ah, han ser ut som en som bare tar i chokehold i sex. Jeg er en veldig nysgjerrig person. Helt siden jeg var liten, så har jeg alltid stilt masse spørsmål og... Jeg har stilt masse spørsmål om livet, og hvorfor er vi her? Hva vi gjør her? Jo, vi er for å betale skatt, betale dyre strømpriser, og stemme inn elendige politikere. Nei! Hvor må du blinke? Det er jævla håpløst. Stopp! Kristina, hvorfor valgte du å flytte deg? Jeg likte utstrålingen av oss. Han er kjekk. Det er det du mener. Åh, det er så pinsomt. Det er så jævla pinsomt. Åh, oh my god. Åh, oh my god. Åh, oh my god. Nei, jeg hater dette programmet. Jeg heter Edvard. Er 30 år gammel. Kommer fra Skjelsås i Oslo. Åh, han er så jævla Oslo-lending. Herregud. Åh, oh my god. Han jobber garantert med sånn salg og elsparkesykler og sånt. Jeg lover deg. Åh. Nei! Det programmet her, jeg orker faen ikke. Ingen velger han! Fy faen! One gotta go! Det er jævla synd! Hadde jeg vært der, fy faen, hadde jeg bare gitt opp livet. Herregud. Ingen går til han! Hva faen er dette for noe? Ingen gikk videre til deg. Hvordan føles det? Oh. Det er helt vanlig det, altså. Han sa det her på TV! Oh my god! Du kan ikke si på faen TV at du incel. Åh, herregud. Hvis ingen av dere flytter dere nå, så blir det opp til Henrik å velge hvem av dere har... Hohoho! Payback, bitches! John. Åh, ok. Han der blir populær. Nei. Bare stopp. Hvor må dere blinke? Jeg blir ubekvem. Vær så god, jenter. Madeleine. Jeg ser deg, Madeleine. Jeg ser ikke det du har. Tilfeldigvis også, det er det eneste navnet jeg husker, fordi jeg synes hun var det peneste. Eneste grunn jeg husker Madeleine, eller navnet hennes, fordi hun var jeg. Åh, jeg er fucka. Gå for sabbat. Madeleine og Sabrina, da kan dere stille her. Folk vil bare kaste rundt her. Herregud, så jævlig. Og du kan velge mellom Madeleine eller Sabrina. Fett. Jeg velger Madeleine. Det var sånn Oslo Boys. Med omhu, kos dere og vær åpne. Åpne for kamera, for vi trenger materiale. Veldig hyggelig. Hei, hyggelig. Jeg valgte ikke deg, men nå ble jeg tvunget til å være her.
Herregud, for en kombo. Beta-karoten, det er det viktigste. Han jobber med meg! Jeg så det. Jeg er freelancer. Madeleine, fantastisk utstråling. Hva betyr utstråling? Hva er det du sikter på? Jeg vet ikke hva faen du mener. Du mener gutten! Ok, vi vet det. Det gjengen har jeg ikke snakket med alle som gjelder. Nei, bare som første inntrykk. Ja, det er bra. Ja, så bra. Veldig flott. Åh, den samtalen flyter faen ikke. Jeg synes det er en vanskelig å savne litt den der instant connection. Hallo, han er bare kamerasjonert. La mannen være, ok? Slapp av. Nei, skal vi gå bort? Ja, skal vi det? Join de andre. Åh, jeg hater det her. Er det dette her jeg meldte meg på? Det var en nice chat. Det var ikke en chat engang! Ah! Det er klart for årets fest. Oi. Nå er det fest. Hva kan du forvente? Ok. Så lenge det er bedre enn Paris Hotel-festene, så ja, vi får se. Ja, damene koser, ja. Nå har de faen sminkebord og alt mulig. De trenger ikke engang møte guttene. De har jo faen alt de trenger inne i det rommet. Det er ingen bruk for guttene lenger. Boys, we're fucked. Gi noen gåsehud uten å bruke det. Nei! Nei! Ja, det er ikke kønn, Inga. Hva faen? Kyss den du synes er mest attraktiv. Hvis du kysser en annen enn partneren sin, da dømmer jeg så jævlig. Nei, ikke sant. Jeg sa det. I told you guys. Det er mye kyssing. Fy faen. De bytte partneren! Hun er jo faen med partneren, det er faen nordlending, eller bare, nei, fuck det, Lenny. Nå er det din tur. Hva står øverst på din seksuelle bucket list? Ok. Det hadde vært mulig å ha hatt sånn Red Room of Pain. Hæ? Hæ? Hva er Red Room? Hva? Fortell nå. Red Room of Pain er jo liksom... Nei! Oh my god! Hva faen? Det er sånn rom med litt sånn forskjellig utstyr, da. Gå helt til tiden. Ja, ok. It's enough. Det er så kleint for selgeren! Han bare sa, ja. He took my bitch. Selgeren bare, faen! Hashtag bombshell til kveld! Ok. Jeg er Ryan, 21 år, fra Stavanger. Han er fra Stavanger. Jeg er glad i alle damer på seg av aldersgruppe. På Tinder så er det fra 18 til 80. What? What the fuck? Du sa den ikke R&B. Afrobeats. Da var jeg med en gang sånn, ok, jeg føler man connecter litt på hva man liker av musikk og sånn. 100%. Ikke sant? Du vet ikke hva hun holder på med. Det som hun gjør nå. Hva sa hun? Hun tok ei samtale med henne, Jan, og sånn, nope. Så nå skal vi switche det jævlig fort. Women are ruthless. Nå begynner det. Hva kan jeg forvente? Kan jeg forvente spoonings? Kan jeg forvente en Petter Northug? Hva kan jeg forvente, liksom? Han friendzoner! Ja, selgeren! Han er faen friendzoner! Han ligger der midt i mellom. The friendzone is a very dreaded place to be. And if you are currently watching this and you are in the friendzone, my condolences to you. Hvorfor ha en date når du kan ha to? Boy, let's fucking go! Han skal faen meg dobbelt date alene! Herregud for kung! Han der, nå rører han jævlig grøten, ok. Nå er det helvete med selgeren. Nå er det kaos med Sabrina, kaos med John. Du, han der, han kommer bli, det kommer bli litt upopulært dette her. Nei, hva tenker du da? Nei, vet du hva? Jeg... Partneren din stikker. Ja, hva tenker du da, selger? Jeg unner deg alt. Alt godt. Det er fint. Og det gjør jeg med alle her inne. Ja. Så... Du slår meg litt som typen. Ja. Jeg føler liksom... Ja. Han er friendzone. Han ble friendzone. My condolences to you. Bro, you lost the war. Herregud. En veldig god kompis-zone. Seffa vi da. Du ble køkket noe jævlig. Han er køkket noe faen. Digger deg, sånn skikkelig. Takk for det, Det der var intrusive thoughts. Han skal egentlig si noe annet. Men det puste hodet tenkte jeg elsker deg og sa han det med en gang. Det er begrenset hvor leise man klarer å bli. Ja, jeg må gjemme meg. Ha det, folkens.
Du er ikke knust. Jo, han er knust. Han er fucked. Du, herregud. Jeg trenger alkohol her. Ikke helt. Nei, jeg rakk jo å bli forelsket. Nei, å, fuck dette her. Herregud, du er så jævla simp. Par for køkk. Å, jævla simp. Å, bro. Det er ikke sånn det skal jobbes. Det er ikke sånn du gjør det. Oh my god, du har vært med deg en kveld i samme seng. Og du sier at dette her, bro, hun har deg sånn, ok? Nå har du gitt hun all makt da. Jævla cringe, faktisk. I can't accept this. Og hun ler. Fy faen, du er så friendzone da. Nei, men vi har jævla god kødden, Tone. Ja, det liker jeg skikkelig godt. Ja, ja, ja. The first stage is denial, which is believing you aren't in the friendzone. Vi er så vidt i gang. Ja, du. Om du tror at du skal klare å roe deg inn herfra. Du har brent broer, brent skip. Du har brent alle mulige treverk som er på den øya. Du har ingenting på å komme deg vekk fra den øya. Du er friendzone. Som faen. I går så vant du. Fordi du klinet med Mathias. En jævlig power move av deg. Fy faen, så friendzone du er. Åh, du er så jævlig friendzone, bro. Herregud. Nei, du. Hun har bestemt seg i hodet allerede. Hun har valgt andre partnere. Så han der er ut av bildet. Kapisj. Den eneste måten han der blir valgt, er hvis de guttene som hun er interessert i er sjekket ut, da går hun tilbake. Blant. Hun går for best option. Så man får bare vente og se, for nå så er det vennskap. Åh, det er så køkka. Liker ikke den. Du har gjort det. Du lyger på kamera. Deilig å komme seg ut litt. Åh, sånn stranddate og sånt på kriteriet. Deilig. Det skal bli bedre. Det er det du gjør i bakgrunnen, poppen kviser. Du ser kjempebra ut. Ja. Stressa. Er dette program som folk faktisk genuint synes er bra? Jeg skjedde meg som faen. Står til. Jo, bra. Jonnere. Ja, det har du ta på det. Nå sitter de i køkksofaen. Så godt som man kan. Å, herregud. Hva tenker du om at jentene våre er på date? Nei, man tenker jo... Du ryker, kompis! Hvis hun liker Ryan bedre, så... Ja, da ryker du. Er ikke det poenget? Det betyr bare for min del at man må være litt mer på da og bli kjent med de andre. Så de går rundt og prøver basically å stjele maten i hverandre? Er det sånn konsept da? Han bare trenger på alt! Han bak dem og sa, this motherfucker had one date, one girl, now new girl, he teach us. Jeg tror vi skal komme inn og være. At folk orker å se på dette i lange strekninger, jeg skjønner ikke. Hvor mange seertall? Det kan være umulig for meg seertall. Ex on Beach of Paradise. Umulig. Nei, så det var en veldig, veldig god date. Åh. Og Stine? Det er faen meg 10 minutter igjen. Jeg klarer ikke mer. Det her er for dølt. Det her funker faktisk ikke. Du, jeg orker ikke programmet. Hva tenker du? Ok, nå jeg har jeg knekken faktisk. Jeg har knekken, offisielt. Det her orker ikke jeg. Åh, gi meg, kan noe skje, please. Dette her er ikke lag for sånn type programmer. Dette her går for tregt. Jeg tok en samtale. Åh, kan man bare gi opp på dette her? Herregud, for et dølt program. Åh, fuck det programmet, faktisk. Ja, ja. Er det dette jeg kan vente? Jeg nekter å se 7 uker med dette her. Er det tent nye gnister i VLAN? Samler dere i Firepit? Firepit? Hva er det for noe? Hva skjer nå? Det er så mye corporate musikk her at jeg må faen mute halve videoen. Har du rukket? Hva skjer? Ja. Hva er Firepit? Hva er det for en forklaring? Du skal nå få lov til å velge deg en part. Ok. Sabrina. Ja, ikke sant. Jan bare, faen! Ryan, da kan du få lov til å sette deg ved siden av Sabrina. Og ikke bare sjekke ut. Sjekke ut nå. Jævla fucker program, hva faen. Og det betyr... Du må sjekke ut. At du er dumpet fra Lovain. Åh, herregud. Det ble dessverre et kort... Ja, og det ble et kort opphold for meg også. Jeg orker ikke det programmet. Fuck dette jævla såpedrama-drit. Ja, greit. Det ryker du på. Ok, så gjerne vi kåper dem sikker. De bare vet at det er ingen YouTuber skal lage innhold på dette. Nei, ok, det var det. Fuck dette drittprogrammet. Da har vi reagert på 2 episoder av Love Island, fra en som aldri sett programmet før. Dette er det jeg sitter igjen med. Så Love Island ikke ligner de andre reality-programmene som Paris Hotel og Ex on the Beach.
Det her et program som er mye treigere. Men klipper de episoden her daglig? Er det derfor det er så jævlig lange sekvenser? Veldig minimalt innklipp og sånt. Fordi, i hvert fall det jeg får inntrykk av. Det er sikkert bra program hvis du ser flere uker og både bygger opp en connection og du kan relatere til deltakerne i programmet. Men jeg rekker ikke det. Det er for tregt for min del. Casen er helt plain. Jeg har ikke mye å kommentere på det. Og jeg kommer nok til å gi meg her. Er dette noe som interesserer folk? Jeg tror ikke det. Jeg har ikke hørt om Love Island nesten uansett. Og her har jeg ser meg til og med. De har fått 3,6 på IMDb. Jeg tror det sier litt.